Hei ho folkens, og enten dette velkommen tilbake til en ny video til et spill som heter The Pedestrian, fotgjenger, som driver og vandrer rundt i en veldig unik verden som skal løse oppgaver, på en måte sånn at du skal komme videre fra område til område, med sånn veldig unik måte å gjøre det på. Nå ser jeg at jeg kan bevege meg her, med bare sånn dot her på skjermen her. Jeg kan velge mellom mann og kvinne. La oss være mann da, jeg gjør det. Sjekk her, er det gitt? Jeg er på en sånn tegnevegg. Eller hva er dette av disse på veggen som ser på skolen? Jeg skal ikke la det. Hvor det går her nå? Jeg er på veggen her nå. Veldig sånn unik stil på dette her, da jeg liker det veldig godt altså. Og jeg kan skifte her. Kanskje er det sånn at man knekter? Jeg tror det er faktisk det, altså. Regner bare å fortsette vanlig her. Begynner ganske enkelt oppsett, bare for å finne ut hvordan ting funker. Nå er det puslespill, beat, ting-tang, ser det til. Jeg har tre plater her, og utgangen ser ut til å være her, faktisk. Det ser ut at døren er lukket. Eller er det jeg som ser feil her? Hvordan kan jeg? Jeg kan gjøre sånn. Jeg lurer på om det faktisk er noe sånt at du må stå på rett sted. Ja, nå ser jeg dørene som åpnes her. Nice! Så det er bare å sette på skjermen til venstre der, så har jeg skjønt det ganske kjapt også. Men med min hjerne så kan det ta litt tid. Da ser jeg her, jeg bare flytter den opp her. Connecte disse dottene. Sammen. Yeah. Kan du gå ned sånn? Juhu! Fremgang, gutt! Dette er kult! Connecte disse to dottene sammen. Nå er det litt for nær. Men nå funker det. Yeah! Ta-da! Dette er herlig, altså. Dette er herlig. Regner bare gjennom den. Gå videre frem, så er det bakgrunnen her 3D i forhold til verden jeg er som beende. Inn det, kartonist. En nøkkel her, kan jeg ta den? Det kan jeg. Jeg får åpne døren der også. Hva? Så det står rett da. Skal vi se her. Jeg har en nøkkel nede her. Som skal låse opp den. Men da ser jeg fire trapper her. Ser jeg det fire trapper her? Men hvilken er det rett der? Ikke sikker om det er rett her nå. Det var en liten teori jeg har. En teori som er feil, for Volsen. Så bare ta en ting om gangen her. Ta en ting om gangen og connecte meg til denne her. Så det er feil, det er feil, det er feil. Den til den kan jeg... Ja, den er connectet nå, sant? Yes. Kan bare ned til nøkkelen. Ta den. Kan jeg connecte denne med denne her? Det kan jeg. Da kan jeg åpne opp den. Da skal faktisk... Den der. Den, sånn. Connect denne med denne. Hahaha, nice! Ta litt tid når du begynner med, altså. Det er ingen tvil om. Ta-da! Og så... Utgangen er her. Jeg trenger nøkkel. Hvor er den? Den er der. Men jeg trenger å komme igjennom den døren her. Jeg tror jeg ser hva jeg skal gjøre. Jeg tror jeg ser faktisk hva jeg skal gjøre. Ta denne her, plukke den til siden der. Sånn. Den til denne. Bare følg med nå. Bare se nå. Den er der. Jeg gjør det kanskje litt tungvint her nå. Er ikke peiling. Nå connecter vi den til denne. Kan du gå inn og hente nøkkelen her? Kan du bare gjøre sånn, og så utgang til den. Om det var den beste rette, eller tyngste og den tyngste veien å gjøre det på. Ikke peiling på. Fremgang er fremgang i alle fall.
Ui. Herlig, altså. Det er herlig å spille dette her, altså. Her er en spake. Ok. Begynte å lure på om jeg måtte trykke på spaken igjen, men trengte ikke gjøre det. Er det noe jeg kan aktivere? Ja, det er for å åpne den. Hva med nå? Da senkes den ned. Musikken er så fin. Den er opp der. Da-da-da. Da-da-da-da-da. Herlig, dette er altså. Og hva nå? Vi har tre sånne kalafopaletter. En ser at den aktiverer den. Og den ene og andre aktiverer den. Kan jeg egentlig bare gjøre det sånn da? Disse står under. Så connecter disse to punktene. Sånn. Jep. Ok. Hva må jeg skifte over her nå? Den er i konstant bevegelse. Connecter vi den. Opp der sånn. Og venter litt grann. Og så går vi inn. Dette er en heis. Den måtte bare trykke opp. Skjønner, skjønner. Den gjør at den tankes ned. Som en heis. Ok, jeg skjønner. Ui. Det er herlig altså. Så har vi flere paletter nå, faktisk. Utgangen er hvor? Der er den. Om jeg er connectet til denne her. For nå bare prøver jeg litt grann frem her. Så er det litt sånn fast, jeg kunne ikke bruke denne her. Og jeg så ikke stigen på den der. Om jeg bruker denne. Connecter den. Da flytter jeg den ned der. Og connecter den. Tenker jeg. Ikke sikker om det er rett. Men jeg gjør i hvert fall noe her. Den er låst. Ja. Det har rotet litt til, ser jeg. Hva om jeg connecter den med denne? Slående, så kan jeg heve denne greia der. Gå opp her nå. Tar vi denne her. Kan vi la den så der? Jeg tror vi kan, ja. Så. Nå. Jeg har jo fremgang. Nå er det bare en gang. Herlig. Skal vi se. Utgangen er hvor. Vi ser nøkkel der. Så skal jeg gjennom det, åpnes den. Og denne her hever den der. Utgangen er denne her. Jeg ser. Om jeg bruker denne her. Og så. Har noen tenker jeg på denne her. Jeg er ikke sikker om det er det rette. Men nå blir jo den connectet ned til den. Og den til sånn. Nei, det er bare. Sånn. Vil dette funke? Skal vi se her nå. Nøkkel, ta den med oss inn til denne døren her, som kommer ut her. Går ned her. Hever den, og åpner opp døren der. Og da var det bare å forbinde den med denne her, sånn. Yeah. Nice. Fremgang. Deg! Jeg har hjerna. Wow. Jeg har hjerna, faktisk. Liker omgivelsen bakgrunnen, men. Denne her. Kan jeg ryggsekk jeg har på meg nå? Lurer nesten på det. Jeg er på en sånn Gameboy-ting-tong her nå. Wait a minute her. Jeg skal aktivere en nå også. Eller, what? Ikke sikker på hva som skjedde der. Men det gjorde noe i alle fall. Nå åpner døren til den. Ok. Nå går vi inn i denne her heisens her. Nå tar vi virkelig heisen på ordentlig. Skal jeg bare vente her nå? Jeg lurer på hva jeg skal. Det var faktisk rett. Nei,
Skal gå ned. Skal inn her også. Det er herlig altså. Den her og fjerner sperre for laseren. Det er fantastisk altså. Åja. Jeg må connecte her. Slik jeg ser det, bare ha den over der, for det er den eneste med trapp, som jeg kan se. Og fra her da, tre dører her. Alt som skal til slutt lede til den utgangen her. Pass. Jeg må connecte her først, for jeg kan gå. Sånn. Nå når jeg er her. Kan jeg hoppe? Kan jeg hoppe opp den? Det kan jeg, ok. Jeg lurer på om den skal her. Så nå forbindes med den. Sånn. Hva er dette nå kan aktivere? Jeg kan... jeg må så bare si det. Sånn. Hva skjer hvis jeg går på den her? Da blir jeg til ink. Bokstavlig talt til flekk. Til en flekk, altså. Kanskje jeg bare gjør sånn. Til å gå inn her. Ok, jeg skjønner. For jeg trenger den her. Kuben her, slik at jeg kan stå på den. Kommer jeg ut? Stå på den for å komme ut. Jeg klarer ikke å hoppe her. Men slik jeg ser så... skal jeg ikke ned på den der. Jeg må gjennom den døren på en annen måte. Vent. At jeg flytter den bort sånn, kanskje? Connecte på den måten. Det er en spredt sånn tid, ja. Nå tenker jeg å få... connecte den med denne. Slik at jeg kan hente kuben. Vent litt. Kan kuben sprette da? Og hvis det ikke er sånn at jeg bryter den, så blir alt resatt, sant? Ja. Nå får jeg faktisk å connecte disse tingene sammen der. Henter vi kuben nå bort sånn. Inn der. Nei. Det går ikke. Jeg tenker sånn. Jeg kan se disse strekene som er blitt merket opp. Disse tingene har jeg gjort noe med. Og gjort ting med. De som ikke er merket. Kan jeg flytte ting på? Yes, ok. Det er jo åpenbart en av disse to dørene her som skal gjennom. Denne kanskje? Eller vent. Sånn kanskje. Den blir connectet med den. Og denne med denne. Jeg lurer jeg er på noe her nå. Ta den gjennom. Hele veien over. Og gjennom her. Litt for nær deg kanskje. Og nå kan jeg komme gjennom her. Hoi! Dette er noe jeg kan aktivere. Som jeg kan ta med meg. Men hvorfor skal jeg ta med meg? Jeg kan ikke gå opp her. Ok. Nå er jeg litt mer her. Det er for å åpne porten til den. Nice. Nøkkelen kan jeg greit ta med meg. Og ikke gå på laseren. Den kan jeg. Men kan jeg trykke på den her igjen? Det kan jeg. Så hvis jeg lå når den nøkken så der. Da styrter den igjennom. Ok, det funker det. Ja. Ui. Og nå er jeg her. Ok, dette virker mer omfattende, skal jeg si deg. Det kan jeg se med de her boksen, strøm og de tre merkelappene. De tre gule merkelappene der gjør at dette blir omfattende. Så, jeg har fått lyst til å lage mer av dette spillet her. Lage en episode eller to. Kanskje en let's play. I så fall, si ifra om du har lyst til å se mer av dette spillet. Jeg synes dette er herlig, altså. Så, hvis det er nytt i kanalen, så må du selvfølgelig abonnere. Det er noe man kan trykke på tommel opp, det har satt noe så pris på, så til neste gang, folkens, så snakkes med deg. Hei ho! Yo, listen up, here's a story.